ser i dag like, kom og la din vilje skje på jord som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat vår skyld som vi, og forlater våre syndere. Led oss ikke i fristelse, men frels fra det onde, for ikke er ditt, og makten og æren i all evighet. Amen!